Ja, vi får synja 236, og vi synja nu vers 8 og 2, og så satten synja vi det inne på i versen. Fægir, vi takkar deg for at vi sudja fram I måter til som da sundja og en annen bedre ver, ljøs og gav. Ja, trofast frelsare, takk for at du takst der av okken og frelst I okken. Og vi nu kunne glede oss I Jesus at vi av ved til en avgjør stegen, og vi satt her. Vi en sikring tøyna ivre så løte vi sammen her mortøyt. At det skal sette seg djupt I akkurat hjørstu. Ikke bare kvöld, men kvann det at årtøyt skal bygge I okken. Vi legger okken tøyna valsikna av hendur og be det hjelpa Rikard å frambere der. Og sikk noen alt som her I tunn dyra bære og høylige navnet. Amen. Ja, vi får så jag börjar vi för ut 3 Mosebok. Vi kom till 3 Mosebok och Tria Mosebok börjar vi av en offringen. I dag vi ju en Mosebok och ser hur vi god vill det ha Israelsmän att göra ett tjalt och ett tabernakel. Och det är som andra Mosebok ända vi att tabernaklet var liot och dörd Herrans fyllde tabernaklet. Och så kommer vi till alla förskrifterna om alla offringarna som Israels var avlagt. Fra första kapitlet och till den kända det förskrifter om offringarna. Det var nekk for selv imisk offer. 8. kapitel så att Aaron och siner var vukter till präster. Och 9. kapitel om ta Aaron ger sina första offer. Och Herren uppenbarar sig. Vi ska läsa en 3 vers I kapitel 9, I 3 Mosebok. Så läser från vers 22.
Og Aaron litt jo på hendesøyner i folk og signa i det. Så kom han ned etter at han offret skiltoffer, brenneoffer og takkoffer. Så gjennom Faro Moses og Aaron inn i samkommet kjalte. Og ta et å komme ut etter her han signa av folket. Ta åpenbereis dård herrens for øtlom folket nå. Og eldur for ut fra Asjon herrens. Og brente opp det og i altaren og vær. Bæg brenneoffre og ta føyta og alt folket sa hetta. Og de røpt og harst av glede og fotlån i anledsun. Mosebøkene fotlar av ondrom, teknon. Da begynner vi at Moses fikk bo om fra herren til at færa loja Israel ut av Egyptalandet ut av seg og ondrene som får fram i Egyptalandet og til å fortsette. Og alle veien henne veien i øyemørsene i 40 årene det hender underversk, det hender at han underversk. Og en hatt kjøtt som tog hender togjen. Og her skjønner vi det at eldur herrens 80 offrene. Han kom ned fra himmelen. Og skjønner at det stedende skriften i øysene. At eldur stod opp og 80 et offer som var gjørst av mennesker. Dømme skjønner det av Gideon og skjønner det av Elias i fjallen. Men tross alt dette her, at det er så store underversk og alt dette her som får fram med Israelsfolk, så synden, hun ligger alltid og lurer alle steder. Og så det her i øynene, så han Adam fall, har synden ligger lust, og hun bryter ut det kvørst ekvislige og lærer tøyer for mest man ikke nek til det, men vi lever og gjør en synden høyme, vi en synden likam, og vi gjør alt synd. Johannes sier under brevet at han som sier han ikke synder, han sier ikke rett. Her var det også at man blevet godsbaden, så fettler man fer et fer, og man blir ikke noe fullkommen menneske, men en brøyding fer fram, tilgiv. En brøyding fer fram, da man teker mot det Herren Jesus som frelser. Her som ikke brøyding fer fram, her som ikke løy stender opp. Her ikke verløy at han fer. Herren kommer inn i andas og i kvart brøst som tidlig mot rån som frelser, og brøyder ham. Men her hender så det rævelige, og i det 12. kapitlet og leser vi om det. Vi leser vi om at två der eldre sinner så han 84, tar skynda og forbroder seg størlige. Og det utroligt at han skulle gjøre dette her. Da man tenker på hvordan alle forskriftene som Moses prækte inn i ruihes folkene, og han heide det rekta fra gode. Og alt var det her at det måtte gjøres alt som God sier. Det måtte ikke gjøre nekka selv og finne på nekka. Og lukka var for at har bøyna veien etter her kommet i stand i prestatjenest, og tar sjølver salvar prestar. Og den eldre Adam og Nadab, han skulle enda bli høvesprester etter papasøyen, hvis han tog inn øynene kom, papen til fra seg. Men han og Abio bodjan seg at han neste eldste. Det stender om at tar for inn og bæra fremmand den eld. Du skal lese 12. kapittel 1. vers. Men tvøyre av sonen Aaron, Nadab og Abio tog og kvør sine eldpann og levde gløver ut der, og lette røyte seg gløvene og fører framfor Asjon herrens, for man undan, og bærer framfor Asjon herrens fremmandan eld, som han ikke på hei givet ham. Ta jeg ut elder fra Asjon herrens og 8 år, så der døye for Asjon herrens. Moses sier til Aaron, det var hetta i herren tala i om, han sier, at tøymene standa meg nær, skal jeg prekva meg høyla igjen, og for øtlom fødsjene skal jeg prekva dårdmøyna. Aaron takt. Det var en rævlig smøyter for Aaron, og hvis man leser dette kapitlet, når han kjøder og leser, så ser man hvordan avmetallige synd ut av hver i Aaron. Og det det alltid. Det alltid synderlig at vi misser akkurat kære. Og dette var en sånn eggvislig grunn, det var en straff fra god direkte.
Og han sier ikke, han takte bare. Hva skulle han si? Allt gamla testamentet er en læra, og dette kan være læra for ung folk. At det anses er vel, ung tryggvande folk, at de venjas til å minne stilet her, at de lever rætt for god. Så det ikke gjør sånne foreldrens sorg. Så det er ikke så stor sorg kan komme til foreldre som til, hvis bøndene venter seg borster fra Herren. Vi leser, dette var under gamla Sottemaland, men god er ikke brøtter under Nødja Sottemaland. Det er bare det at vi er under nøyene Nødja Sottemaland, og vi er, som jeg har sagt her før, vi er jo leise fra lovene, og jeg har ikke ved lovene å gjøre, og var givet til jødene. Men det er den samme alvorlig god vi har gjør. Og vi sier at vi Nødja Testamentet at god ikke brøtter, ta fer det samme fram i Nødja Testamentet. Kvita bær er okkur avvust som er nevnt, som hettar, og så omkant nevnt noe atter, til at du ikke forklarer. Men vi leser til det måtte Apostelsønne 5, ta samkomman akkurat største. Her er det den gamla pakten som akkurat det største. Apostelsønne 5 var samkomman akkurat kom, om jeg sier født, og evangeliet var byrja av pratika, og de var så full av anda og glede det første tryggvande, at de hadde alt fela, og de selte åknene og byttet det ut i midten, så alt kunne heva nekka. Så det 2 mennesker, det stender at de selte om øyendom, det er Ananias Safira. De selte om øyendom, og så kom de vi en parst av øyendomen og stendte da, og løtte han for føttene apostlene, og dette ville vi gjøre. Men det som hans folkene gjør det skoft, det var det at de fjallt over det her. De satt ikke til at vi gjør bare, at de sier, at de har sagt heltene, til det hadde de frutt løyve til. Det var ikke som sier til at de skulle selge en åkne som er størst vire, og gjøre alle åknene. Det var fullkomlig frivillig alt. Men det som de gjør det, det var så rævlig størskind. Det var det at de ville låta som at de var så gavmild, så hine tryggvande kunne si her, og de har lært en ekk, og så ikke opp til de. Men det er sannhet var at de kom til. Og det var en parst av peningen, og gav bare litt sintra ut. Det var å si, samt kom man helt at de hadde givet så som ekk, men det hadde det slett ikke. Dette var en størskind. Her så ikke vi det hentet langt under i begynnelsen av det Nødja Sottemaland, at det samme henter. De smettla bæg deg de Peter fra Tåsa. Så Peter var oppenberet det her. Han var en andans mæver. Og han finner oppenberet det. At det var ikke rett vår. Og han fra Tåsa vidt deg. Og de så suttet til at han var ute etter her. Og at det kommer frem, som de har sagt. De smettla de bæg nyer og dodja. Slien av herren. Som jeg sier, jeg har en forklaring på at vi leser ikke om nærkant så var døm i atter. Akkurat som Ananias sa fyrre. Men jeg er etter å skrive for å lære oss til at god er ikke brøtter. Han er ikke spiller vi. Her skjønner vi det som han gjør. Og hvordan alvorlig han er. Og vi skulle jo ødt svære av en dag for okra sinter. Da man tryggvande det er så rævligt at hukse om. Man skal samt svære fire på han ikke tog mot Kristus. Men også vi som er tryggvande, vi skal standa for domstol og godt så en dag, og svære fire okra gjerer det som vi har gjort. Tog er det så alvorligt av vi mennesker. Vi så ikke at jeg var akkurat og så var et døme ikke henter etter, så ikke vi nærke av sånn her skjema, og i den kapitlet 11 i 4 Korintherbrevet, det handler ikke om de tryggvande mennesker i skjeman, til å minnes Herren
vi brei og vin. Det er det som Paulus er inne i kapitlen. Og Korint samkomman, hon er kjent for at det er øyla nekv, man kan si, at finnes det at vi samkomne. Og Paulus sier her i kapitlen at til dømes for å ta fram i samkomne i Korint, at de drukker så fullt med disse løtene, men de skulle minnes Herren. Det var så løs at ta minnes de Herren på den måten at de hadde også en av måltøy og auto sammen. Tar som var hadde nek og var vel fire, så drukker sånne vin at de ble fotler og seg vi ånkom andre som var fattakar. Så her var det ringe stand. Det var sint og samkomne. Og her er det samband vi heter da Paulus sier i Søgnesens nevn som kapittel nå. Han sier, vi skal lese fra verset 29 og i 11. kapittel 4 Korintherbrevet. 3 vers. Tog han og etter og drekker døm i seg, aktar han ikke et likam noen, tog gir mange voik og skjult tikkere av middelen, og mange sauna bostor. Dømt og vi dere selv, var vi ikke dømt. At det er så alvorlig vers, man tår nesten ikke å lese det opp. Det er vi også selv han lesen opp. Det er sikkert tog at man kvepper seg vidt deg. Men vi må legge alt Guds ord fram. Paulus sier til at han kunngjør det da imen alt av Guds. Vi må halda Guds ord fram så alvarsamt som det er. Det er sånn at avløyingen av synd og gjennom det kristne samkommet er til at mennesker dødja. Tog betur er det ikke så løys, jeg vil kunne si at alle samkommene som dødja av omkring representanter avviser synd. Nei, det er ikke så løys. Vi dodja av tog at vi da var synda. Det er jo det som skjedde ved Adam, da han synda i Adam og Eva, at deien kom inn. Og tog er det vi alle mennesker dodja, til at synden kom inn i høymen. Men for tannskyld kan vi ikke si at for jeg for mennesker dør, og så dør det for å avvise synd. Det kan man ikke. Det er så rævlig som henter, og som vi ikke vet om. Og vi kan tenke til dømes da Jesus stender i for det blinda, som vi leser om i 9. kapitlet i Johannes evangelium. Ta på apostlene begynner vi å si ved Jesus, hvor er synda? Jesus mæveren er blindur. Jesus sier, hva er han til foreldre hans er det var synda? Det var slett ikke på grunn av noen synda, han var blindur. Og så er det også at det er så rene mennesker som dodja, og som ikke dodja av til at de altså direkte at de gjør det nærkere skoft. Men vi finner til her at Ananias og Safira, de dør jo av sånne synder. Og det er så jeg vet. Mennesker dør ikke for sine egne synder, men det er bedre så i øysene at jeg husker om etter her, jeg husker nekk om etter her, og jeg lenger til nekk herrens år, så jeg begynner jeg tonke på etter her, spekulerer på etter her, altså hvordan alvarselig dette er. Men tog betur er det ikke så i heldur at vi kunne pågå at nå døg han for sine synd. Vi sykja og hvordan så kan jeg alle meg øyne at takk det frem og kval. Tro i dømer i skriftene har vi sykja at det rettvis døg øyne på grunn av synd. Men det er den rettvis som døg. Det ble anlagt, og det er direkte avvirket av synd, men det er ikke han som dør som er synda. Han er den rettvis. I 18-3 er han rettvis. Abel, han er den første, og han er jo den første mennesken som dør. Og det er vel kjent frasøkt. Han dør vegna syndene som en annen medgjør. Og til Bodjansar. Bodjansar dreper han. Det første anlagt,
vi nekrande henter og syndar litt, og brauer mår. Vi leser også om David, og det er også en kjent frasak. David konger, hvordan rævelig han får fram at Uria i ditte. Han får og tog konene fra honom, altså drar hår ved kone Uria, men Uria var krudj. Og de får baden sammen. Så han sier han fyra Uria omgatt kommer høymalt. Han bier Joab her og han seta Urias og en sånn post der som det var øyla ring som det var ekvila vanta mykje å være. Og det lukkaist. Enda troar hetjan, hesen edelingeren kan man kalla han. Uria. Han bardes her for folk gods og fall. At han fyrst en David, kongeren sjálfur, som forårsaket her. Og så færre han seg kona tjån. Og teker han til kån. Og så atler han seg livet vi som konger i Israel. Men det konger ikke. Da det en profet som kommer til han og sier, vi minns at vi åtte til jeg var baden. Vi åtte en mynd, vi åtte fyra sånne mynter. Åtte var Abraham, og da han måtte køre Hagar, trallkonna, måtte vise henne og sånn og bostor. Og så var det tvær ærer. Så var det hentet mynten av David og profeten. Profeten kommer til David, og han sier til å være med vår. Han åtte 8 lamp. Han fatt ikke med vår. Men så var det ryke med vår. Han åtte nekv, og størst ryke til meg. Men øyne for han skulle halda varslo, så omtid han seg ikke å teka av sin egna seie. Han tog seien til å fataka, og drep han og gav folkene som han er gjester. Og da har vi blivit så spinnende i ytlor, at han sier, her som er, skal dodja, sier han, som vi gjør så det her. Og det var dette her som mynten som vi døtte. Og hekker vi av vetsen og fløy og her, i stående, hese 4 myntene fra Bibelen. David satt her, og profeteren han stod her, og bøylet var så at profeteren, han pojkar og han tog med. Han sparte han ikke, han var konger. Men han var gode tryggvor, han sier det akkurat som å være vi han. Tog med, som vi gjør satt her. Tog bestor var David og med til hjertet gods. Her var han falt så djupt, og at det viser hvordan djupt og godsbad kan fettla og synd. Men han var med etter Guds hjärta. Han bokte seg, han ble ikke øver. Det var blevet konger og kvart, øver der profeter kom til dør. Og han ble så øver en profet og sier, og han ble spedalskur. Brøyen sprukter ut om man var ikke som han ble øver og reier, og så kom spedalska. Men det gjør David ikke. David bokte seg, ja, jeg har synda, sier han. Da han sa verden løygan og just nye myndene, og til at det var han som hei virkelig gjør seg til, da sier han, jeg har synda. Og så står det nøyen, profeten sier bare ved vi han, så er Herren firegivet der, synderdøyner. Så anfalt det, så lagt får vi firegivet for synderokkere. Så er Herren firegivet der. Det stendte, gjort av vi synderokkere, er han trofast og rettvisor, så han firegiver av syndene og rønser dem fra alle øretvise. At det var et underfullt vers, men hadde samnøyd. Men vi tar ikke å spela ved syndene, til hun hever sine fylkjer. Og her var David selv slapp av livet, og slapp av fortsatt av å være konger, så slapp han ikke undan fylkjer noen av det som han har gjort. Nekk av tog som hendte i Davids liv etter han var sikkert fylkjer av Jesus. Synden har fylkjer vissar som vi omgående får bøtt her i livet nå. Tog jeg øyet ansåken. Så her var etter en hver døye, da luttla spedbadene døye som født var. David lå skjei der bøna i god om å spære dronjen.
Han fasta jo åt ikke, men han fikk ikke bøn som han hørte. Den lille dronkeren som var føtter, fullkomlig avskildigur, han døye. Det tredje døme ikke så velkjent. Vi skal slå på 4 kongabøk, den 14. kapitlen. Her vi til tøyene tar jo i Røyke var ferdig i tøyninger. Vi vet at David var konkur, og Saul var fiskkonkur, så David, og så igjen Salomo. Og etter når Salomo og deg kommer i Habiam til støyre. Men ta klona i Røyke. Og Israels folk der tøtje stammene der norra vil ikke hava i Habiam til kong. Og tar finner seg Jeroboam til kong, og en godleisende mann. Og dette her så, han tog ta, point at han ble en konkur, så stendte det om det her i 14. kapitlet, at hesten her var en son, og som et Abia. Og han var sjukur. Og så sier det sånn her Jeroboam, altså konkurren i Israel, de norra stammen, de tog stammen. Han sier konsøyna, fær til Ahia profet, en profet som Ahia, og det var Ahia som hei profetera for Jeroboam, sagt om Arna ble konkur, at to var konkur i Israel. Og så han blir han som fær til Ahia, og last blir av fremmand, lett i uisås han ikke ser at det to. Men han får si der hvordan for å genkas for dronjen og tjokk, som om han får dodge det liv. Men godt oppenbæra i det her for profeten, og Aaron hun var ordentlig innkommen, tar røpte profeteren av henne, og sier, kom inn, kona Jeroboam, sier han. Jeg har ringt tøyender og ber at dere hør tøyender. Og han sier så, dronken skal dodge. Vi kan lese vers 12 og 13 her. 4 kongabøk 14, 12. Røys det nå og fer høyn. Ta i fæt og tøyen styr inn i bøyen dørbattene, og alt Israel skal halda syrkje og hatt etter han. Han skal være den øynaste av huset i Jeroboams som kommer grøv, så han den øynaste i huset i Jeroboams som nekker godt for herren og god i Israel som funnet kjå. Han fikk en øyelig herren der om i sin Jeroboam. Men det som han gjør det var også rævligt. Han gjør det til kolvar, øyner Norge og øyner sjoer i Israel. Og han fikk sannlig med folk å komme og tilbo i disse kolvarne og offre til der. Og han kallet det enda seg til at dette det goder som lødde det ut. Og det stender alle kongene som 18 år kom, at alle kjør du hese og sier, ongen voik fra, det var syndre øyene kanskje, men ongen voik fra hese. Da blir vi at dyrkes av kolvene. Det var alle godleis konger. Men her døyer hesten her er skyldige. Jeg tok hese dømene fram, for det kan bare slå fast at vi ikke misforstander nekka. Og aldri for å døme nekran, eller nekka. Vi ikke sett til dømere i menneskene. Døme ikke, sier Jesus, for at de ikke skulle være dømt. Men vi skulle avvære mennesker. Det som vi skal gjøre til å prate Guds ord. Jesus sier selv enda døm i omgang. Men året som taler for å døme deg, så er det. Da vi kommer ut i 16. kapittel i 3. Mosebok, så det kapitlen om den store bautardegen i Israel. Dette var en særlig dag her de skulle halda høgt og øyne fra året. Så jeg leser vers 8 og 2.
Ta tar bare skiner og Aron var deier, tar som døye for det at de styr framfor Asjon Herrens. Ta tala i Herren med Moses, så sier han, sier vi Aron brøvertøyen at han må ikke øyne kvar tøy for inn i halvdjedomen, inn om forranje, fram at nøyestøvnen som er av Østene. For at han skal ikke dødja, tog jeg oppenbere meg og i skoinen i nøyestøvnen. Det er så løs som vi leser her, ja, høvespresteren, han får bare øyne fra Ari inn i det aller høyleste. Annars tankte han gå ut i høyleie, og i forgæren, offrei. Det som han så gjerne gjør forskrifter om her i kapitlet, til at han skulle fære inn i ha en ungan tarv og vegg, ja, det er løs og vidt, og så skulle han ha 2 bukkar. Vers 29 sier dette, vers 29 i samme kapitlet. Hetta skal være til kun evig lov, tan tudjenda og kjenda måneder jeg skulle til fasta og ikke arbeid gjøre, begge innfødde og en fremmande i tjatekon bor. Så tan dagen skal baudgjeras fyrir tikkun, fyrir rønsa tikkun, så tid vi er røyn fyrir herran fra ötlun syndum tikkara. Kvilosabbator skal han være tikkun, og tid skulle ta fasta evig lov skal hetta være. Hetta er så loven den stora baudardegen. Hetta her en synd lenge kapittel, og her er nok røynlig grøtt fra, og en særlig en hatt hvordan det er gjort, at det 2 bukkar. Annar bukkaren bär syndena vekk, og annar ble drypen. Og i samband vi hadde her, så skal jeg lese ur Hebreerbrevet 9. Jeg kommer av et aktuelt her, at dette er bare skuggamynd. Her i Hebreerbrevet 9 er han inn i åisen her aktor. Vi skal lese vers 6. Han er grøtt og synder fra hvordan det var innrettet inn i tabernaklen. At han hatt var hette gjørst. Inn i et fremre kjalte, for at prestene er alltid utatt å gjøre tjenest og sånne. Men inn i hitt for bærshøvspressen øyne for måre, ikke utan blå som han offrer for seg sjølven, og for mistøk folksens. Vi har som pojkar høyla i anden nå, at veveren til halvdjedomen er ikke åpenbær av enn, så langt som et fremre kjalt i en stendur. Tog til uimynd, inntil togene nå er, og samsvarende tog være båren fram, bæg gaver og offer, som tog ikke samviskende vujkjand er ment at gjør at han fullkomna ut under godstandelsene, men som best sammen vi mæti og drekka og imiskon tvottum, er holdligere fyrskipaner, avlagtar inntil togjen kom og få alt i rattelig. Men Kristus kom som høvsprester fyrir hinn kommande gavun, og han fyrir tjokknum hitt større og fullkomnare kjalte som ikke er gjørs ved håndtom til som ikke er av hesson skapninge. Og han fyrir ikke vi blå av bukkun og kollun, men vi så innan egna blå i øyna fyrir atlar inn i halvdjedomen og vann evige enderløsing. Så vi kommer vidt atter til det samme, at dette er skuggar, dette er mynter, av tog som skulle fære fram, tog større er Jesus Kristus og frelsere måtte offrast. Vi skal lese vers i Kolossebrevn samband med her. I Kolossebrevn 2, vi leser 2 vers her, 16 og 16. Her sier Paulus, «Lærte tog ångan døma tikkun fyrir mæt etla drekka, etla vi vujkjande, høgt og i saltkomo etla sabbate. Hetta er jo skudgetes og koma skulde, men likame er Kristusar. Så jeg vi skulle ikke lærte nekra slippe døma okkom fyrir det at vi eta nekra. Og sier vi okkom, hatta skal du ikke eta, til at det er synd. Etla du skal halta handa deg, hvor heldig du ikke handa deg i en høyla igjen. Han sier det vil ikke lete okkur døma av nøkro. Du vet det er frals. Dette lærer Paulus så klart og tydelig i Nye Testament. Han sier det her var ikke vi loven å gjøre. Lærte du ångan døma tikkum,
Fyre mat eller drekka, eller vi utgjande høgt i søtkomme og sabbatet. Hette er jo skudget hess og koma skuld. Men likame Kristus her. Likame, som han nevner her, det trykker vi han loteren som skudgen kommer av. Vi vet at en skudgen ikke annars utan en loter. Det behøves ikke være livande menneske, det videre. Alt som alle loter vil jeg gjøre en skugga. Og det er det som han sier her. Hette er jo skudgen. Loven var skudgen av noen som skal komme. Man kan si at på den måten er loven, hun sier, eller burde kanskje sagt, at her nekka av vi, her nekka koma. Det kurser det som gamla testamentet i grunden allan veien Jesus sier det selv, alt talar meg. Alla dessa skuggamyndnar, det skudje, så nekka. Hva det skudje av? Jo, skudjen var av Kristus. Og vi da var ikke vi lov å gjøre i det. Og bare tvinga til nekka. Vi er frals. Paulus sier bare, nå er det ikke frals i kjøtt noen løt over, eller holdt noen løt. Og det vet vi. Til nekka innbyggt og vi vet hva dette er. Vi vet noenlunde hva vi rett og skoft. Og vi jo mennesker som ikke fullkommen. Alle mennesker vet noenlunde vi samviskene hva det virkelige skoft som man gjør, og det som virkelige rett. I Salmen 19 hadde jeg det sendt her. Var var tjenere tog var var det også tjenere tog fra skammelig og synden, lät det ikke råa i meg. Ta vi løyta leiser, ikke sekur, og stør og misbrott. Så sier han her, og at det så løys. Vi det vita til skoft å drepa, det blir ikke fortelle oss. For å drepa et annet menneske skoft. For å stjæle, ikke nabegående og stjæle fra henne, det vita at mennesket er skoft. Det var så vi gjørst. Og man kunne ikke sånne dømer. Dette som kommer til siløse og annet, så vita vi godt. Hatt skoft. Da det kommer til noe godt, ordentlig godt, så vita vi det hatt virkelig godt. Vi da finnes utbyggt en samvisk som sier noe grov om det som Men det synderlige i ødlund hesson at i det det blitt så løs at mennesker forkasta god og i som såkallet av kristne London ved han bådskaperen som og tar loven som alltid kom i avtog at kristendomeren kom og mennesker ble tryggvande og fikk kjennskap til skriften og alle disse loven om det så mengte vi øyla skoft for alt som kjøttet leie øysene at han har samkommet av stående det videre vidt det for alt som det var leie og kyrkjen oppkjønne årene har vi ikke lært det rett og hårdt men allikevel så det her allikevel nek til sast atter i London her som Bibelen har haft sin avvirskan. Det er godt av livet. Jeg har skrivet ångstene at en av papen for Neil Rom og så øyne seg så tar kom skulle John Totland ångstene affærene så levde det kuffert opp og så tar seg over Bibelen eller over mens han sier det tar smekka og bare låse og at man er vei og så Sverdavisen tog inn i 1904 tror jeg. Det var en ekkert høyt vild bøk. Så Cæsar bøkene litt overast til en mann i en kuffert til en falske. Så råknet ikke vi her sånn her og ikke snutt av nek. Så sverta. Men det alltid vi venter.
Det allt för en stor pastor av försten förkastar det här skriften där och det som vår Herren säger. Och jag vet inte så kvöld, men om god vill nästa lära kvöld, så får vi till 18 kapitel i 3 Mosebok. Det är en allvarlig kapitel. Jag ätlar mig inte för att bonsa i kapitlen. Han är helt särlig, men jag lukkar røyna av vise sin råd her. Det er så rævlig aktuelt i det. Alla hessa lovene som stande her, som var så sagt der for noen år så igjen i forrige, til alt koppa av, og til en ometelig brøyting for en fram. Og vi tog at Herrens år vil forkasta, så er moralen fattelen i okra landet. Men måtte Herren sykne det her som vi har hørt kvalt, om hvordan alvorlig og synden er, bæg fire vantryggvande, men at du vantryggvande her er ikke å gjøre. Altså, du måste komme til Kristus og bli frelst og først av ødlom. Du klarer ikke, vi egnar med att komma där bort ur. Du avför du är kanske du har själv att du har nog. Du klarar det inte. Du kan röna vad du vill, men det är inte allt. Allt du är gå och lyfter och allt om man får bött på att det själva är till fan och det. Det är ingen annan utväg och såna komma till krossen. Det är som alla bibeln talar om. Först vi offringen och dör och gamla testamentet som var skudgen og visste til at Jesus ble offret av Golgata for øynekvann av oss. Og det tryggvande, de må man anminne og gjøre som døv. Vi pass på hvordan livet, jeg vil ikke livet med sånne høymor, lever, og ikke fyller etter togjerandan, det han er rævlig. Og nå kjent som jeg forteller dere dette, at det skal være så, så sørste døven, det skal være vanskelig at hun gir. Og en herren kommer etter etter brorene, så er noe folk ikke. Så måtte herren sykne etter her, og da jeg enda så skulle vi synge 217 versene av nummer 206 trus og sang på Guds folk. Her vi takket deg for til løs alle år, som kan virka øyla dømande i kvarstare. Men bare her er en retning og gjør det bors ur. Det er unge er det nære retninger å finne. Men det hever du et år. Alla veien i jøknen hever denne låsen til han som vil vente vid til døgn og vente seg til døgn til hjelp bare. Da takker jeg deg for det. Høymeren som ikke vil lusta etter oss ned, og ikke vil lusta om døm og synd. Men han er jo så ikke annet sitt stegen, og så mysker og elendig ut. Hjelp av kontoi, som tryggvande av religiøs for det. Jeg er så stått og tog med det og her. Jeg ber dem å sykne på en ønstakken som har hørt året i kveld til henne. I Herrens Jesus er dyrebare navn. Amen. Ja,